Nå det søndag, og frem til onsdag morgen så skal jeg være ombord I Núpur, som en linefiskebåt. Den har en 50 kilometer lang line med 36 000 kroker på. Så nå jeg kommet hit fra Reykjavik, skal på tur med den. Og denne bussjåføren som kjørte meg fra flyplassen I Bildadalur, han har nå kjørt noen aviser, ventet på at jeg har min bagasje ombord I båten, og nå skal han kjøre meg til en kafé. Så hyggelig folk I Vestfjordur. Dette et godt sted, og båten forlater havn nå I kveld en gang. Så jeg skal bare bort på en kafé I mellomtiden.